Kom igjen, Kevin. Ja, kom igjen. Hei. Se, se. Vi tar opp den. Tja, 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 tja. Kom igjen, Buster. Hopp og hente pinnen. Pinnen er deg. Kom igjen, hente pinnen. Hente pinnen da. Ja. Hente pinnen. Ja. Hopp. Kom igjen. Ja. Hei! Der. Ta, ta, ta. Ta. Ta, ta. Ja. Ja. Pass det for deg. Hent pinnen da. Ja, flink gutt. Jeg skal egentlig, ja, du, husker ikke du hvordan jeg så ut når jeg gikk ut her sist? Mm. Hvordan så jeg ut da? Sint. Så du noe fra øynene mine? Men vi må ikke snakke her. Nei, jeg bare vet, så du noe fra øynene mine? Tårer. Du så? Tårer. Ja. Mm. Og hva tyder tårer på? Ja, jeg, og hva vil du hen? Tyder ikke tårer på fortvilelse? Mm. Ok, jeg skulle egentlig vært her klokka 10. Okay. Jeg forsøkte å ringe meg hit for å si at jeg ikke rakk det. Mm. Jeg skulle signere på noen papirer. Yeah, I know. Og så skal jeg levere en... Jeg har papirene her. Ok, men da kan vi gå inn. Hvis du bare venter litt her, så skal jeg hente papirene. For jeg må logge meg inn først. Ja. Og så skal jeg ringe til Kristine, for hun vil snakke med deg også. Ja. Jeg har en mann som eskorterte meg ut når jeg var her 50 juni. Han sier han så tårer. Hva så vil jeg si? Han så tårer. Jeg skal snakke om underskriven og dokumenter og levere inn søknaden. Så venter på Kristine Torlås. Jeg tror dette er helt riktig. Ja. Og så er det boliglån, det har du ikke. Nei. Og så er det kommunen som skal fylle ut her vel, ikke sant? Ja. Mm. Sånn da. Ja. Ja. Mm. For det siste jeg jobbet, så var det jo egentlig mer sånn sammen med faren til Tanya. Ok. Som hadde enkeltmannsforetaket siden av. Ja. Så du hadde ikke noe høyere inntekt på, den, på geskjeften da, enn du har hatt det siste? Nei, ikke på mitt navn. Ja, okay. Alt er jo på hans navn. Mm. Så... Mm. Ja, er, du er bare en halvt til. Hvis du signerer der, mm. så skal jeg signere på siden, nei, som vitlighetsvitne, så skal vi få en kollega til å signere. Så har vi tre eksemplarer, så beholder du den ene selv. Sånn, og så siste.
Og så er det selve pantsettelseserklæringen. Det vil si at vi tar pant, ikke sant? Ja. Pant, ja. Ja. Pant i hamptråd. Mm. Ja, vi har hamptråd da. Skal vi se. Perler her igjen. Jeg er for å sikre oss at vi er fru. Ja, nei, jeg har aldri latt være å betale tilbake for penger. Jeg har ikke hatt evne til det til noen åpne greier og har sagt gjeldssanering og sånne ting. Ja, nå venter jeg. Skal jeg bare få en kollega til å signere? Ja. Gjeldsbrev selv, og vi overfører da penger til den depositumskontoen i dag. Når det gjelder klagene dine, så... ja, for du sendte klage på manglende utbetalt hjelp i mai, og lite utbetalt nå i juni. Nei, unnskyld. Du sendte klage på, må jeg tenke meg om, jo, manglende utbetaling i mai, og lite utbetalt i juni. Klagen for juni er tatt til følge. Har du fått i posten forresten? Fordi vi sendte på fredag, du har sett det. Ja. Mm. For det er det samme vilkår, ikke sant? Som vi er uenige om. Klagen, eller manglende utbetaling for mai, den går til fylkesmannen. Ja. Jeg holder på å jobbe med mitt oppsett. Det tar litt tid, jeg har mye dokumenter. En annen ting, siden dere kommuniserer veldig mye med barnevern og sånn, for at jeg egentlig på jakt etter barnevernsmappa med. Ok. Jeg vil gjerne ha alle dokumentene mine. Jeg håper det har vært sak på meg siden jeg var liten, så jeg vil gjerne ha alt. Eller ha mappa min. Kan du hjelpe meg å få tak i den? Det kan jeg godt gjøre. Det tror jeg du må skrive brev til barnevernet. Ja, men da kan jeg gjerne skrive det med en gang. Ja, fint. Mm. Hvis det bare er så formelt greie, så kan du se. Ja. Så har jeg gjort det med en gang. Så er du et vitlighetsvitne på at jeg har gjort det. Nå snakker du om deg selv, ikke sant? Ja. Mm-hmm. Har du vært her i bydelen, eller? Ja. Mm-hmm. Litt stygg skrift. Jeg er sliten i alle. Skal bare ha skrevet. Holder du på film i dag? Ja, hun sa jeg kunne filme neste gang. Jeg må bare dokumentere alle møter. Det er greit. Så blir ting med påstånd mot påstånd. Det er derfor jeg ville gjerne filme forrige møte. Og Elisabeth Lone sa det var dumt at vi hadde filmet, det synes jeg også. Men uansett. Vi pleier ikke å filme møter her. Nei, jeg vet, men hun sa det at neste gang så burde vi neste gjøre det. Hvis du vil, skal vi ta med deg til hvem barnevernet og levere det. Ja, det er veldig fint. For at, skal vi skrive på deg som vitlighetsvitne? Nei, det skal vi ikke gjøre. Vi holder ikke på med sånne ting. Hvis vi, hva mener dere? Dere holder ikke på med sånne ting? Altså, vitlighetsvitne bruker man på gjeldsbrev, ikke sant? Ja, ok. Ja. Du har allerede filmet at jeg sitter her og prater med disse tingene. Ja, jeg har filmet deg da. Er det noe mer du kan se som jeg må skrive der? Nei, jeg tror det er helt sikkert helt tilstrekkelig. Hvis de lurer på noe mer, eller ønsker noe mer, så tar de helt sikkert kontakt med deg. Ja. I forhold til vår kontakt med barnevernet, som du sier, altså, vi sendte jo den bekymringsmeldingen, og så er det sånn at barnevernet bekrefter til oss at de har mottatt meldingen. Mm. Det har de gjort. Noe mer, fordi du har bedt om kopi av all informasjon vi gir til barnevernet. Mm. PT har ikke de bedt om noe informasjon. Det er mulig at de ber om det, det gjør de ofte. Mm. Og da skriver vi en skriftlig redegjørelse, og da skal du få kopi av det, hvis det blir galt. Ja, ja. Nei, men nå jeg bare ventet. Nå blir jo bare møtet utsatt litt. Til folk kommer tilbake fra ferie. Møte med barnevernet. Ja. Mm. Ellers så i forhold til klagen din, så har jeg snakket med, eller jeg ringte til fylkesmannen og ba de prioritere saken. Fylkesmannen bruker litt tid. Ja, nei, jeg fikk vise at han prioriterer den før jeg er ferdig med mitt skriv. Tilsvar. Nei, det kan du si. Fordi jeg driver og jobber med nå, men jeg har masse dokumentasjon. Hvor lang tid kommer du til høringen? Jeg vet ikke, det er vanskelig å si. Jeg jobber litt med det hver dag, men det er mye papirer. Jeg har et hav av dokumenter, så... Og så har jeg ikke bare dette her å holde på med. Ikke sant? Det tar tid. Ok, men takk for hjelpen. Ok. Ha det bra.
Nei, men hvorfor kommer dere uten dokumenter? Vi kommer for å høre hvordan det står til med deg, og hvordan det går med lille jenta di, og... Nei, ja, men jeg har sagt det før. Jeg ikke noe interessert at dere har sak på meg, det helt sant. Nei, men det sånn... Og så vil jeg gjerne... Hva gjør du nå? Hva jeg gjør? Jeg tar opp alt på bånd. Ja. Her det nye papirer til dere. Ja. Hvem det som har beordret aksjonen mot butikken her? Politiaksjonen mot butikken her? Den 7. januar. Det må du spørre politiet om. Ja, jeg har spurt politiet, for politiet var veldig informert om at det var barnevernssak på gang. Og han spurte meg etter hvor Tanya var. Ok. Han sa at han var bekymret for at han ikke visste hvor Tanya var. Nettopp. Jeg forteller aldri politiet hvor mine barn er. Mm. For politiet har ikke gjort noe annet enn å trakassere meg siden jeg var 14-15 år. Med barnevernets hjelp. Det vet vi. Det har vi snakket om før. Ja. Nå skjerper dere. For denne aksjonen her har helt klart kommet fra dere også. Ellers hadde ikke han hatt den informasjonen som han hadde. Det lurte seg inn. Det ble ikke lagt frem noe beviser. Ikke noe ransaksordre. Og de bruker vold. Ja. Og de helt rå i å bryte loven. Og de så arrogante. Mm. Dette her maktovergrep deluxe. Og jeg finner meg ikke i det lenger. Nei, men det jo din rett til at du kan få. Det min også. Rett. Og det min rett til å bare be dere om å dra til helvete. Hold dere unna meg. Hold dere unna mine barn. De mine barn. Ikke dine, ikke dine. Så her. Jeg kan informasjonsmøte til barnevernet ved Vestraker Oslo under protest 18. februar kl. 13. Det i dag, ikke sant? Mm. Attestert utskrift fra fødselsregisteret for Røa. Da har du det her. Det her. Mm. Det meg levende født uten personnummeret. Personnummeret den som knytter meg til samfunnskontrakten, så knytter meg for at dere sier at dere kan komme og ta mine barn sånn som dere prøver på. Mm. Her meg. Den meg. Jeg levende født. Her frimannserklæringen jeg ga dere i august. Her en ny frimannserklæring, kunngjøring, skrevet 15. desember. Ja. Her bevis på levende fødsel for min eldste sønn Benjamin, uten personnummer. Han min. Her bevis for levende født, Tanya Mali. Hjemmefødselsbevis, Tanya Mali, hun min. Dette de jurisdiksjonene mine barn lever og under, ikke samfunnskontrakten. Her kopi av det jeg skrev til barnevernet, og at det også koster dem å blande seg inn i min sak, mitt liv, som gjør at jeg ikke kan ha butikken åpen og drive næring. Dere har kommunisert med barnevernet i Sandvika, eller i Bærum. Ja. Det har dere. Husker her kopi av at jeg anmeldt Lars Thomas Hammerstad og moren hans for falsk forklaring til både politiet og til barnevern. Jeg har vært hos politiet og fått en bekreftelse på at jeg anmeldt forholdet. Mm-hmm. Men forholdet selvfølgelig henlagt, sånn som politiet gjør med alle mine saker. Her sånn, så vil jeg bare at dere skriver under at dere har møtt, lest og mottatt kopi av dokumentene. Barnevernsagent med navn det og det og det. At dere må bekrefte det. Dere har vært her, dere har fått disse papirene. Og som jeg tar kopi av de. Og så skal dere få med dere resten av boken. Jeg har bare skrevet her, så det dere skriver under at dere har møtt her, og at dere har lest det, ja, at dere har mottatt, sånn at jeg har det i mine saksdokumenter. Ja, men jeg kommer ikke til å skrive, for jeg ikke noen agent, så jeg kommer ikke... Jo, du en agent for barnevernet. Nei, jeg ikke noen agent, det heter ikke det. Jo, ja, men for i mitt språk så dere agenter. Men vi kan ta med dette her hvis du ønsker det, men jeg kommer ikke til å signere på det før, eventuelt etterpå, når jeg har sittet bort på kontoret og lest det. Ja, okay? Da skal jeg ha det tilbake, en kopi av de her, signert. Det ikke noe annet dere signerer på. For nå har ikke du kopier noe av dette her. Men da kan vi ta med oss det hvis du ønsker det. Ja, det her min sak, hvor jeg ber dere bare holde dere langt unna meg. Jeg opererer under en annen jurisdiksjon, og så skal dere få med et dokument til, som sagt. Men hun lille jenta, de bor her i hunden. Jeg prater ikke om hun til dere. Hun ikke deres sak, det det jeg sier. Jo, hun det. Nei, hun ikke det. Det helt feil. Vi har en undersøkelse. Nei, det den juridiske fiksjonen. Så sagt, dere eier ikke mine barn, har ingen råderett på dem. Men nå det som at norsk lov styrer liksom over dine ting. Nei, det ikke det. Vet du, jeg skal si at norsk lov så korrupt, den. Den så jævla korrupt. Og barnevernet, som sagt, har ikke gjort annet enn å bruke maktovergrep mot meg og min familie og sendt politiet på meg. Det veldig barnevernlig, eller? Nei, men altså, vi følger norsk lov. Jeg driter i de lovene dere følger, fordi lovene angriper meg hele tiden.
Og jeg har ikke gjort noe annet enn å være ærlig og leve etter min egen overbevisning. Mm. Ikke sant? Men det kan, du kan det leve ikke vært etter... Noe, det hadde ikke vært noe sånn... Men kan ikke du høre på meg nå? Nei, jeg kan ikke det. For jeg er ikke betalt av noen for å stå og høre på deg. Mm. Dere stjeler av min tid og energi akkurat nå. Så jeg skal ikke høre på deg. Du skal bare... Ta imot de dokumentene du, og avslutte saken for din egen del. Ja, men nå skal, det ikke sånn at vi stjeler din tid? For du har selvfølgelig sagt, gjør du det. Hvordan kan jeg ha drivet butikker? Du har invitert deg også. Ja, og jeg har... under protest fordi dere prøver å dra meg i møte. Ikke prate med meg, for deg har ikke jeg noe med å gjøre. Du kan bare holde deg langt unna meg og min sak. For så blir du også stilt personlig ansvar. Marianne, nå, du gjør det. Du slapper litt. Men också jag vill bara Ja, du trenger ikke å, nei, du trenger ikke å forklare meg en dritt, for jeg vet så mye mer enn deg at du trenger ikke å forklare meg noen ting. Så bra. Og jeg sa det helt klart fra at jeg vil ikke ha noen nye ansikter med i saken, ikke menn til meg, for du aldri møtt meg før. Skal bare forklare til Vibeke bra. Ja. Jeg ikke rett forstått, vi eier ingen av disse barna. Vi... Nei, derfor skal dere bare pakke sammen hele saken min. Ja, det var det jeg ville oppføre. Tror du ikke jeg vet hvordan barnevernet kidnapper barn, eller? Ja, selvfølgelig har jeg blitt kidnappet av barnevernet med politiet sin hjelp jævne mange ganger, gjennom mange år. Jeg vet hva jeg prater om. Jeg vet hva jeg prater om. Jeg beklager. Nei, hold munnen din. Men det ikke sånn vi jobber i dag. Jeg beklager virkelig når du har fått et veldig dårlig barndom på grunn av barnevernets inngripelse i ditt liv. Eller bare at de lar være å gripe inn når de egentlig burde ha grepet inn. Ikke bare hånd under, for du vet ikke noen saker med. Men du som sier at du kan alle lover, kan du ikke sjekke hvilke lover vi, det vi jobber med? Vet du hva? Jeg ikke underlagt dine lover. Nei. Jeg ikke under, dessverre. Du ikke en... Jeg ikke en juridisk fiksjon. Men det veldig dårlig at dere ikke kommer med de dokumentene. Jeg vil gjerne ha tilsendt den der siste meldingen dere har fått. Men det akkurat sånn, du kommer ikke på den møte jeg til oss. Men du kommer på det. Nei, for jeg ikke din klient. Nei, men... Jeg ikke din slave. Jeg ikke din slave. Jeg vet hva, jeg vil at jeg bare avslutter den jævla saken. For at når dere hadde muligheten til å gjøre noe, nemlig sikre meg og mine barn bosted, så satt dere bare på ræva og klødde dere i ræva. Marianne. Det var det, ja. Ikke sant? Du kjenner ikke til saken. Marianne, nå må jeg be deg om å behandle min ansatte på en skikkelig måte. Uansett hvor mye frimann du er, så er Emilia min ansatte. Og jeg har bedt hun om å ikke komme hit. Hun har ikke ønsket her, og det kom skriftlig og det kom muntlig. Ja, men og du har gjort det mot min vilje igjen. Ja, skriv det du vil ha vi skal ha da. Ja. Vi har ikke tenkt å stå her lenger enn høyst. Nei, det håper jeg virkelig ikke. Men du vil altså ikke fortelle oss hvordan lille jeg vil ikke fortelle dere noe, for jeg ikke pliktig til å fortelle dere noen ting. Nei, det må vi jo finne ut på en annen måte da. For sånn som du er nå, Marianne, så blir jeg veldig bekymret for lille jenta di, det må jeg si. Det skal du ikke være. Jo, men det jeg ville alle ha blitt. Nei, det vil ikke det. Eneste som har uttrykt bekymring er... Ja, men jenta mi er ikke her. Nei, men du er veldig aggressiv nå. Jeg er ikke veldig aggressiv. Det bare virker sånn. Du er veldig arrogant, for du kommer inn i min butikk og tror du eier meg og mine barn. Hvor lenge er det siden du har sett henne da? Nei, det har jeg ingen opplysningsplikt til deg, Jan. Ikke sant, du prøver da hele tiden. Du prøver å få meg til å kaste meg under din jurisdiksjon. Nei, jeg sier, jeg tilhører for ikke din. Nei, det har du absolutt ikke. Jo. Jeg er bekymret for barnet mitt. Fordi at dere er inne i bildet, og fordi politiet, uten å nøle, kommer og traumatiserer barn. Mm. Men det er ikke sånn at barnevern og politi, man har ikke saker hvis ikke det er noe grunnlag for å ha saker. Det er veldig rart at de kom her kvelden før jeg skulle møte med dere, og at de var veldig godt i opplyst om saken, og at de prøver å presse meg på hvor Tanya var. Er det en tilfeldighet? Nei. Tror du at barnevernet har sånne makter, de kan bare ringe politiet og beordre en rasja? Selvfølgelig kan de det. Ok. Selvfølgelig kan de det. Tror du ikke jeg har vært med på det før, eller? Men at barnevernet beordrer politiet hva de skal gjøre? At, selvfølgelig. Hvem er det politiet beskytter og tjener? Folket i landet. Nei, de offentlige tjenestefolkene. Ja. Er det det? Nei, ja, de skal egentlig beskytte folken. Det er ikke det de gjør. De beskytter den bestående maktstrukturen. Det er det de gjør. Og de beskytter sånn som deg, og de beskytter sånn som deg. Og det er jeg glad for. Er det Jegerveien, eller 2C? Nei, er det Jegerveien 2C? Hun kommer ikke her som privatperson. Nei, det spiller ingen rolle. Hun er personlig ansvarlig for å ha hindret meg og mitt liv og mine rettigheter. Og det faktureres hun for.
Da det ubetalt faktura på 13.709,66, og så plutselig møte under protest, inkludert dokumenter, reiser, tapt arbeidstid og fortjeneste, 4.002. Vibeke at relation.w.biz. Nei, det ikke riktig. Hvilken riktig da? Det det som du har fra før, det Vibeke. Nei, det riktig. Nei, nei. Men vi liksom kanskje mer interessert i hva... Jeg ikke interessert i hva dere interessert i. Jeg interessert i bare å ha dere ut av livet mitt. For det ikke mer, det ikke mer barn. Vi nå ferdig med en skriving så vi kan komme ut da. Ja, det det jeg skal gjøre. Ikke oppholde oss så vi kommer til å bli her så lenge mot det. Nei, nei, nei. Ikke sant. Men dere skulle ha hatt med dere papirene. Skam dere. Du skulle ikke ha hatt med deg hun. Skam dere. Kan vi få kopi av videoen sen? Kan vi få en kopi av videoen? Ja. Nei, jeg kan ta oss og legge den ut på YouTube, hvis dere vil. Skal dere se den der? Ja, da får vi kopier, ja. Ja. Ja, men vi slutter her. Det ganske rå på YouTube. Du sender regningen for... Nei, ja, den kommer da. Jeg må ingenting, jeg. Neste gang du kommer, får du også en faktura, personlig. Ja. Jeg har mitt eget inkassobyrå. Den bør betales. Sånn, men da vi ferdig. Hva mener du med eget inkassobyrå? Jeg har et eget inkassobyrå. Hva mener du med det? Bare betal regningen i hele tiden. Jeg har ikke noe å forklare til. Jeg har ikke stå innenfor min grense. Bruk ikke inn til meg. Nå kan dere gå. Ja, takk. Men du går inn i min grense. Du i min sjappa. Du kom fra Pinte. Du i min sjappa. Ja. Bare gå, du. Marianne, slava. Nå slapper du av.